Min kone tjener mer enn meg, svigermoren min kaller meg en taper. På julaften 2024 falt snøen stille over Stavanger og dekket hustakene med et mykt, hvitt lag. Svigermorens hus, Bergljot, glitrer gyllent lys mens latter og småprat fylte stuen. Lukten av gran blandet seg med hennes dyre parfyme, alt virket så perfekt at det kunne vært en scene fra en film. Jeg satt der med sønnen vår, Sindre, på 4 år, i fanget mens han lekte med en liten snøfigur laget av melis. Jeg hadde brukt hele ettermiddagen på å lage riskrem og multekrem til dessert. Eldrid, min kone, hadde nettopp avsluttet en viktig presentasjon for IKN, der hun jobber som senior petroleumsingeniør med en årslønn på over 1,2 millioner kroner. Jeg selv tjener rundt 350 000 som barnepleier på Stavanger universitetssykehus. Jeg heter Tormod, jeg er 35 år gammel, og dette er historien om hvordan den mest giftige svigermoren i Norge nesten ødela ekteskapet mitt fordi hun ikke kunne akseptere at man tjener mindre enn sin kone i landet som liker å kalle seg verdens mest likestilte. Jeg møtte Eldrid for 8 år siden på en fest i Bergen. Hun hadde nettopp kommet hjem fra et MBA-studium i London, full av energi, ambisjoner og selvtillit. Hun snakket 3 språk flytende, siterte britiske forfattere og hadde en tilstedeværelse som gjorde at alt annet rundt henne forsvant. Jeg var på slutten av spesialiseringen min i pediatrisk sykepleie og jobbet deltid på et barnehospital. Da vi snakket sammen for første gang, merket jeg at hun så meg for den jeg virkelig var, ikke som en mann definert av lønn, men som et menneske som brant for det jeg gjorde. Vi snakket hele kvelden om reiser, om mening i arbeidet, om hvordan Norge prøvde å finne balansen mellom likestilling og gamle tradisjoner. Da vi skiltes den natten, visste jeg at hun kom til å forandre livet mitt. De første årene var lønnsforskjellen aldri et problem. Vi snakket åpent om økonomi, fordelte utgifter etter inntekt og tok beslutninger sammen. Jeg beundret hennes disiplin og intelligens. Hun sa at hun beundret min ro, min tålmodighet og min evne til å bry meg genuint om andre. Men Bergljot, hennes mor, så det på en helt annen måte. Allerede under vårt første middagsbesøk i hennes store hus i Madla forstod jeg hvor jeg sto. Bordet var dekket med krystallglass og arvet porselen, og stillheten var nesten høytidelig. Da hun spurte hva jeg jobbet med, og jeg svarte, jeg er sykepleier, så jeg forakten i blikket hennes. Hun spurte om det var midlertidig, til jeg fant meg en ordentlig karriere. Jeg svarte at sykepleie var mitt kall, at jeg elsket å jobbe med barn som trengte hjelp. Hun fnyste og begynte straks å snakke med svoger om leger og ingeniører hun kjente, ektemenn med viktige jobber. Jeg satt der og svelget stoltheten, fullt klar over at hun så på meg som mindreverdig. Eldrid brydde seg ikke. Vi giftet oss til tross for alle innvendingene hennes. Bergljot prøvde å få henne til å utsette bryllupet, sa at jeg ikke var økonomisk stabil og at datteren burde vente på en mann på sitt nivå. Men Eldrid hadde egne verdier. Vi giftet oss på Preikestolen med utsikt over Lysefjorden. Det var sol og vind, og Bergljot satt i første rad med et ansikt som om hun deltok i en begravelse. 3 år senere ble Eldrid gravid. Da Sindre ble født, bestemte vi oss for at jeg skulle ta hele pappapermisjonen et helt år hjemme. Det ga mening økonomisk siden hun tjente 3 ganger mer, og jeg ønsket virkelig å være der for sønnen vår. Det ble det beste året i livet mitt. Jeg våknet med ham hver morgen, hørte hans første ord, ble kjent med andre foreldre i barselgrupper. Jeg var den eneste mannen blant 15 mødre, men de behandlet meg som en av dem. Bare når jeg møtte folk som kjente Bergljot, kjente jeg på blikkene, de som sa alt uten ord. Da Bergljot fikk vite om ordningen, mistet hun besinnelsen. Hun ringte Eldrid i sinne, sa at jeg ødela karrieren hennes, at jeg utnyttet henne, at jeg var en husmann uten ambisjoner. Hun ignorerte fullstendig at det var et felles valg, og at likestilling betyr at man også kan være hovedomsorgspersoner. Året med Sindre lærte meg alt om tålmodighet, kjærlighet og ekte tilstedeværelse. Eldrid jobbet hardt, reiste til Mongstad og andre steder for prosjekter, men hun var takknemlig for ordningen. Hun sa ofte at vi fungerte som et ekte lag. Men for Bergljot var jeg fortsatt bare mannen som lever av datterens lønn. På søndagsmiddager pleide hun å spørre når jeg skulle begynne å jobbe på ordentlig igjen, og om jeg ikke skammet meg. Da jeg gikk tilbake til sykehuset etter permisjonen, spurte hun ironisk om lønnen min i det minste dekket barnehagen. Familien hennes, advokater, leger, bedriftsledere, var ikke mye bedre. Under familiesammenkomster presenterte hun meg alltid slik, dette er Tormod, mannen til Eldrid. Han er sykepleier.
Hun la ekstra trykk på ordet sykepleier, som om det var et nederlag. Samtalene ved bordet handlet om investeringer, aksjer, nye biler. Når jeg prøvde å bidra med historier fra jobben min, ble jeg avbrutt eller oversett. Eldrid tok meg alltid i forsvar, men Bergljot brydde seg ikke. Hun sa hun bare ville det beste for datteren. Men virkeligheten var at vi hadde det bra. Vi bodde i en lys leilighet i Tasta, hadde bil, dro på ferie hvert år og sparte til Sinres utdanning. Vi var et lag. Jeg tok mer av husarbeidet fordi jeg hadde fleksible arbeidstider, og hun tok mer av økonomien. Alt fungerte. Helt til Bergljot ødela balansen med sitt giftige spill. Så kom julemiddagen i 2024, hele familien var samlet, kanskje 20 mennesker. Jeg hadde dekket bordet med dessert jeg var stolt av. Stemningen var god, Sindre lekte, Eldrid lo. For første gang på lenge føltes det som fred. Da slo Bergljot med kniven mot glasset og ba om oppmerksomhet. Hun smilte sitt velkjente, kjølige smil og sa at hun hadde funnet den perfekte mannen for Eldrid, en teknologidirektør i Oslo, skilt, vellykket, millionær og på hennes nivå. Hun sa det mens hun stirret rett på meg. Stillheten var total. Eldrid ble blek, men jeg var rolig. Jeg reiste meg ikke. Jeg bare så på henne og sa med lav stemme at hennes respektløse oppførsel måtte ta slutt. Jeg sa at Eldrid ikke trengte en direktør. Hun hadde en mann som elsket henne, som tok seg av barnet deres, som reddet barns liv hver dag. Jeg sa at hvis det ikke var nok for henne, så var det hennes problem. Jeg avsluttet med å si at vi ikke kom tilbake til huset før hun kunne vise grunnleggende respekt. Jeg løftet Sindre, så på Eldrid, og hun reiste seg uten et ord. Vi tok på oss jakkene og gikk. Det var kaldt ute, snøen la seg som et teppe over bakken. Da vi satte oss i bilen, brøt Eldrid stillheten. Hun gråt og sa at jeg hadde gjort det hun selv burde gjort for lenge siden. Hun sa hun var stolt av meg, at vi endelig hadde satt en grense. I ukene som fulgte, ringte Bergljot flere ganger. Ikke for å si unnskyld, men for å klage over at Eldrid unngikk henne. Eldrid svarte at kontakten var satt på pause til hun kunne vise respekt for mannen hennes. Det tok 3 måneder før Bergljot sendte et brev. Hun skrev at hun var lei seg, selv om tonen fortsatt bar preg av forsvar. Likevel takket vi ja til å møtes til kaffe. Der, over 2 kopper svart kaffe, fortalte hun noe ingen av oss visste. Da hun selv var ung, tjente hun mer enn mannen sin. Hun jobbet som regnskapsfører mens han studerte, og hans familie behandlet henne forferdelig. De kalte henne dominerende og lite feminin. Da han senere fikk høyere lønn, ble hun presset tilbake til rollen som husmor. Hun bar på bitterhet i årevis. Da hun så datteren leve et motsatt liv, med en mann som tjente mindre, ble gamle så revet opp. Hun projiserte sin egen smerte på meg. Det unnskyldte ikke alt hun hadde gjort, men det forklarte mye. Eldrid foreslo terapi, overraskende nok takket hun ja. Siden da har forholdet blitt bedre. Ikke perfekt, men levelig. Hun hilser høflig, og av og til med et glimt av ekte respekt. Sindre, som nå er 5, elsker bestemoren sin. Jeg har lært å se henne som et menneske med sår hun aldri fikk bearbeidet. Denne historien lærte meg mye om mannlighet og likestilling. Selv i Norge, med alle sine lover og rettigheter, finnes det fremdeles en forventning om at menn skal være hovedforsørgere. Når de ikke er det, blir de sett på med skepsis. Ordet husmann brukes fremdeles med en viss forakt. Men å ta vare på andre er ikke svakhet. Det er styrke. I dag står Eldrid og jeg sterkere enn noen gang. Vi har lært å beskytte forholdet vårt og sette klare grenser. Sindre vokser opp i et hjem der kjærlighet ikke måles i lønnsslipper, men i omsorg. Han lærer at respekt og samarbeid betyr mer enn penger, at et ekte partnerskap er bygget på likeverdig innsats, ikke økonomisk makt. Når jeg ser tilbake, innser jeg at kampen aldri egentlig handlet om Bergljot. Den handlet om samfunnets usynlige forventninger. Jeg vet at jeg aldri blir rik, men jeg vet også at arbeidet mitt redder liv. Det er nok for meg. Og til alle som føler seg dømt for å tjene mindre enn partneren, til de som sliter med en vanskelig svigermor eller med press utenfra, du er ikke alene. Sann styrke ligger i å leve etter egne verdier. Når jeg kommer hjem fra sykehus om kvelden og ser Eldrid lese for Sindre i sofaen, kjenner jeg en fred som penger aldri kan kjøpe.
Vi er ikke definert av hvem som tjener mest, men av hvem som elsker mest. Og det er slik et ekteskap skal være. Hvis denne historien traff deg, hvis du noen gang har blitt dømt for å tjene mindre eller mer enn partneren din, eller hvis du sliter med en vanskelig svigermor, vit at du ikke er alene. Abonner for flere ekte historier om kjærlighet, familie og mote til å utfordre gamle mønstre.